Hjertelig velkommen til et nytt program her på Israelkanalen. I dag så skal vi treffe Alon Roth, som talte her på Israelshelga vi hadde på Visjon Norge. Men aller først så skal vi få et sanginnslag ifra Sannhetens Ord. Vær så god. To be here in Norway, Å være her i Norge, to see the Israeli flags here, se de israelske flaggene to her, hear singing in Hebrew and Norwegian, høre sang på israelsk og i norsk, to be with you on our Friday, between our Friday and Shabbat. For me, it's already Shabbat, almost. og å være her på det som min sabbat, snart min sabbat. It's a very moving experience, and I thank you all for coming here and being here with me. Det en rørende opplevelse. Jeg takker dere alle for at dere kom hit og være sammen med meg. And I was asked very good questions, and some of them are on tough issues. Jeg ble spurt noen gode spørsmål, og noen av dem på noen litt tøffe saker. But permit me to put forward some other issues. Men la meg fordele noen andre spørsmål. Because as I guess that many of you visited Israel in the past. Jeg vil tro at mange av dere har besøkt Israel tidligere. Can I ask who was in Israel? Kan jeg spørre hvem som har vært i Israel? Wow. I don't want to ask who was in the last year in Israel, because I wasn't. I cannot raise my hand. For jeg var ikke der, men du har vært der, ja. You know, beyond the problematics, Foruten det problematiske og utfordringene, beyond the balloons from Gaza, foruten disse ballongene fra Gaza, beyond the Hezbollah in the north with I don't know how many thousands and thousands, 100,000 of missiles and rockets, foruten de kanskje 100,000 missilene og rakettene som har kommet fra Hezbollah, beyond the problems and beyond the heartaches and the threats, foruten disse problemene og utfordringene, there is a people så det et folk that is not just the Jewish people. som ikke bare et jødisk folk, It's Jews, but Christians and Muslims as well, men det jøder, kristne og muslimer også, that are trying and are successful in creating a very interesting society. som prøver og som har suksess i det å skape et godt samfunn. And I brought with me today Og jeg brakte med meg i dag
instead of, giving you a very dry speech that you have heard, I guess, already 15 times, I stedet for at du bare skal høre en tørr preken som du kanskje har hørt 50 ganger. I brought with me two very interesting clips Jeg brakte med meg 2 videoklips that I want to show you with your permission. som jeg vil dele med dere med deres tillatelse. One is, of course, speaking on the very deep issue of history. Det ene taler om det dype spørsmålene angående historie In a modern way. på en moderne måte. And of course, I don't have to tell you how deep is history in Israel. Og jeg trenger selvfølgelig ikke si til dere hvor dyp historien sitter How i much Israel. wherever you dig in Israel in order to, I don't know, to harvest something or, to plow in order to have a new fruit tree. Når du graver i Israel, enten for å ta gresset og luke det, eller om du driver og pløyer for å plante et nytt tre, You find something ancient. så finner du noe gammelt nå. And ancient is not 500 years or 5,000 or 1,000 years. Og når vi snakker om gammelt, så er det ikke 500 eller 1000 år det er snakk om. If it's not at least 2,000 years, we don't count it. Hvis det ikke er 2000 år eller mer, så regner vi ikke med det. So let's see something very interesting that was found lately in Israel Så la oss se noe som nylig ble funnet nå i Israel. that I think you will recognize very easily. Og jeg tror du vil gjenkjenne det veldig kjapt. But I think I can recognize and I see it as a kind of shared history of you and Og me jeg together. gjenkjenner det som, og ser det som en delt historie mellom deg og meg. So if we can see the first Hvis de kan se det clip. første klippet. Nestled by the side of the road in the hills of Kfar Kama, halfway between the Sea of Galilee and Nazareth, an amazing new discovery has been revealed. A 1,300-year-old church, complete with a gorgeous mosaic tile floor. The church also includes a large courtyard, a foyer, a small central hall, and a small reliquary or stone box used to hold sacred relics. Additional rooms yet to be excavated have also been discovered with radar, suggesting that the structure is actually part of a larger monastery complex. But most important is what the new discovery shows us about early Christianity in Israel during the Byzantine period. This site sitting near Mount Tabor identified as the alleged site of Jesus Christ's transfiguration, with the Circassian tribe using the stones of the ancient village to build their houses. One more discovery. Why did I think this is so important to bring tonight? Enda en oppdagelse. Hvorfor mener jeg denne er en viktig hendelse å ta med her i dag? And there is a very strange connection to the second clip that we will see in a few minutes' time. Og det har en forbindelse med det neste klippet som jeg vil vise, That is totally modern. som er helt moderne. And I would like after that, before we show the second clip, I would like all the audience that is there to come here, because otherwise you won't see it. And you are going to miss something very interesting. Før vi viser det andre klippet, så vil jeg at de som sitter på den siden der, skal komme så de får lov å se. For jeg tror det vil være svært interessert i det. Thank you. Tusen takk. Why do I think this is important? Hvorfor tror jeg dette er viktig? And what's the connection to what we are talking about tonight? Og hva er forbindelsen med det som vi snakker om i dag? Because I think that Israel is a country of different issues that sometimes are even negating each other. Jeg tror at Israel er et sted hvor mange av spørsmålene på en måte de går sammen. Those are issues that sometimes even are in different ways. Det er spørsmål som av og til går stikk mot hverandre også. We have history, very deep history. Vi har in dyp Israel. historie og rik historie, But we have modern life in Israel as well. men vi har modernt liv også i Israel. This is a church that was excavated. Dette er en kirke som ble utgravet, But we have the history of the Jewish people in Israel. men vi har den jødiske historien i Israel, And we have the history, of course, of the Muslim people in Israel. og vi har muslimsk historie i Israel. And I think that the idea is to mingle together the history and the modern, the ancient and the new. Og jeg tror at noe av poenget er å mikse det nye og det gamle, den gamle historien og den nye historie. And this is what we do in a natural way in Israel every day. Og dette gjør vi på en naturlig måte i Israel hver eneste dag. This is the very interesting thing that is happening in Israel.
Dette en veldig interessant ting som skjer I Israel. Lots of history on our shoulders. Mye historie på våre skuldre. It's a religious history. Det en religiøs historie. It's a political history. Det en politisk historie. It's a sociological history. En sosiologisk historie. It's a demographic history. Det en demografisk historie. Some of it is just hundreds of years ago. Noe av den den bare noen få hundre år gammel. Some of it is thousands of years Noe av ago. den tusener av år gammel. And the whole idea in Israel that even as a young person that was born in Israel, Og selv noe av det som med Israel, at selv en ung person som født I Israel, you have this history of thousands of years ago of being Jewish. Så har du denne historien av tusener år gammel om det å være jødisk. And you have the history of being the son of immigrants to Israel. Some would say refugees from Europe. Og så har du den historien til de som for eksempel barn av immigranter, noen vil si flyktninger fra Europa. I'm a son of a refugee from Europe. Jeg barn av en flyktning fra Europa. But I'm a grandson of Jews who lived in Israel 3,500 years Men jeg ago. barn av sønn av noen som levde for 3000 år siden I Israel. And still I'm the father of children who are engineers in the state of Israel. Og så jeg barn av far til barn som ingeniører I Israel. In the modern state of I Israel. det moderne Israel. That are creating things that are relevant to my life, to your life, to everyone's life. Som skaper ting som relevant for mitt liv, for ditt liv og for alle våres liv. And we mix all of it together. Og vi blander alt dette sammen. It looks for us natural. Det naturlig for oss. But you know, sometimes we have to step back at least one step. Og noen ganger må vi ta et steg tilbake, minst et steg. And to look at it and to understand that, yes, this is the life of an Israeli citizen and the Israeli nation. Og se på det og tenke at ja, dette virkelig livet til en Israels statsborger og til Israel som nasjon. History and present together mingled. Historie og det nåværende blandet sammen. 4,000 years off. 4000 år. And permit me to show you the second clip. Og tillat meg å vise det andre And to klippet. speak a bit about it, about the connection to Norway as well. Og tale litt om det, og tale om forbindelsen til Norge også gjennom det. And again, the modern Israel Og igjen, det moderne that we are Israel, trying to build in this very, very small land far away from here. I det landet som langt borte herfra, I det lille landet, vi prøver å bygge et moderne Israel der. So please, if we can have the second Så clip. vær så snill å sette på klipp 2. So agriculture has been around for what, 12,000 years? But did you know that today there are robots that can pick fruit and sensors that know what a plant wants and when? Here are 7 Israeli technologies that are making farming more efficient and more sustainable. Nitzafim is famous for inventing drip irrigation, a system which drips water directly into plant roots. It significantly reduces water and increases crop yields. Today, they offer sustainable turnkey projects that include high-tech greenhouses and advanced control and monitoring open platform. This open platform wraps up 50 years of experience, put it up in the cloud, use this big data in order to serve every farmer worldwide. Israel recycles over 86% of its wastewater, by far the highest in the world. The Shafdan treatment plant takes raw sewage, filters it again with microorganisms, and cleans it until it is safe to drink. Tyrannus is an intelligence platform that uses satellite imagery, aerial footage, big data, and predictive analytics to monitor fields and help farmers make the best decisions. We can image a field in a really, really high resolution, about 0.1 millimeter per pixel. Wow. That means that we can see a tiny insect on a leaf, and then we can train a computer to analyze it and find these insects or weeds or disease and give the farmer a report, and then he can spray according to this report. Just where in his field we can find the weeds, he can apply spraying just there. BioBee uses predatory wasps to control insects as a biopesticide. It thereby reduces the need for chemical pesticides by up to 70%. Groundwork BioAg uses tiny microscopic fungi to help plant roots absorb more nutrients. This increases crop yield with less fertilizer. So the fungus penetrates the plant root. It effectively extends that root in an underground web. The fungus can break down nutrients that are otherwise unavailable to the plant and physically mobilize them into the plant. FF
Robotics makes robots with computer vision that can actually pick fruits straight off the trees. Supplant uses big data and sensors to talk with plants to know exactly what nutrients they need and when they need to be watered. With more people on the planet, we need to grow more food with less water and smarter, cleaner processes. This is the next agriculture revolution right here in Israel. People talk about security. Folk snakker om sikkerhet. People talk about wars in the Middle East. De snakker om kriger i Midtøsten. People talk about who attacked who and who will attack who. Hvem som angrep hvem, og hvem kommer til å angripe. People don't talk enough Men folk snakker ikke nok on who contributes to humanity. om hvem som gir noe til menneskeheten. And when I said that in Israel we have always at least two shoulders, Og når jeg sier at i Israel så har vi minst to skuldre, a historical and a modern one, et historisk og en moderne skulder, we have two other shoulders. så har vi to andre skuldre også. One of them is fighting for independence, for life, for existence. En av dem er å kjempe for individets eksistens. But the other one is the shoulder you just saw here. Men den andre skulderen er det du nettopp så her. Contribution. Å gi noe. Build up of new things. Vi bygger opp nye ting. Innovation. Innovasjon. Trying to create things that answer the real problems in the world. Og prøve å skape noe som faktisk svarer på virkelige utfordringer i verden. And these are just few examples. Og dette er bare noen få eksemplene. But in these few examples, Men i disse få eksemplene you see some answers to the most acute problems that exist today in the world. så ser du svar på noen av de mest akutte problemene som finnes i verden i dag. Water and hunger. Vann og sult. Water to speak about water in Norway Å is tale om vann i almost a joke. Norge, det er alltid bare som en spøk. I mean, my family in Israel tells me, will you stop filming waterfalls? We saw already 200. Mine slektninger i Israel sier, kan ikke du slutte å ta bilder av fosser? Vi har allerede sett 200. But I can't. Men jeg kan ikke. I see waterfalls. Jeg ser vannfall eller And as fosser. someone who likes, since I was a child, to travel in the desert, to walk in the desert, to cycle in the Og desert, jeg har siden barndommen likt å gå i ørkenen, sykle i ørkenen. to see Og se det. something as so much water is almost a wonderland. Å se et land med så mye vann er nesten som et fantasiland. Why? Hvorfor? Because most of the world today begins to be dry. Fordi mesteparten av verden i dag begynner å bli tørr. You are very lucky. Dere er veldig heldige. And it seems you will be very lucky for the next many, many Og det years. virker som dere kommer til å være heldige i mange, mange år fremover. Most of the world, and especially the region I'm coming from, the Middle East, Mesteparten av verden, og særlig Midtøsten, is drying. tørker opp. No water. Ikke noe vann. You saw here two very interesting things that are being built in Israel. Dere så her to interessante ting som ble One bygget i is the Israel. drip irrigation systems. En er drypp-vanningssystemet. It's not just for Israel. Det er ikke bare for Israel. I served in the Middle East, not just in Europe. Jeg har også tjenestegjort i Midtøsten, ikke bare i Europa. I saw how Israeli technology saves lives of people who are not Israelis in the Middle East. Jeg har sett hvordan Israels teknologi redder menneskeliv som ikke er israelske. I saw farmers Jeg så bønder that didn't know anymore what to do with the dry fields. som ikke visste hva de skulle gjøre med sine uttørkede jordområder. With fields that don't have rain for 9 months and then they have a flood for 2 months. Som ikke har regn på 9 måneder, og så kommer det en flod. And when they got the Israeli drip irrigation Og system når de går til dette israelske dryppvanningssystemet with these small computers, med disse små datamaskinene, with engineers that explains to them what to do with this, med ingeniører som forklarer dem hvordan de skal gjøre dette, we saved not only human life, så redder vi ikke bare menneskeliv. we save families and villages and people that didn't like us in the beginning, but said, wow, we are now alive because of this technology, Israeli technology. Vi redder liv og mennesker
til mennesker som først ikke var venner med oss, men nå ser de, wow, vi ble reddet, og det av israelere. I'm not saying this in order to brag, in order to say how good we are. Jeg sier ikke dette for å skryte, for å si hvor gode vi er. I'm saying this because, or I'm telling you this, because this is untold in many places. Jeg deler dette fordi dette ikke deles andre steder. Because the media is not writing on this. Fordi media skriver ikke om dette. Because the media is not writing on the fact that we are doing other things in health and in environment and in energy. Fordi media ikke dekker det vi gjør med helse, med miljø og andre områder. The media is not interested in this. Media ikke interessert i det. I think that you have a very important role in this. Jeg tror dere har en viktig rolle i dette. And in this Friday evening, just before the weekend, og på denne fredag kvelden, rett før weekend, before Shabbat, my Shabbat, your Shabbat, før min Shabbat, eller Sabbat, og før deres Sabbat, I have a very small request. Så har jeg et lite spørsmål til dere. Tell them. Forspørsel. Tell them. Del dette, og si til dem. Si dette til dem. Tell them in your own language, in your own words, with your own spirit. Med din egen motivasjon og Don't ask me to write it. Ikke be meg skrive det. Do it yourself. Gjør det selv. Each one of you is capable of doing this. Enhver av dere kan gjøre det. It can be a high wording of an academic who has a PhD. Du kan gjøre det som et høytflyvende språk hvis du har en doktorgrad. Or someone who just want to share with others what is really happening. Eller bare noen som på en vanlig måte vil dele hva som virkelig skjer. Because they don't write about it. For det skrives ikke om det. They speak very highly on human rights and on the rights of people to live and the rights and the rights and the rights. De snakker høyt og lavt om det å ha rettigheter, hvordan folkeslag skal ha rettigheter og så videre. They don't write about the right of people to have water. Men de skriver ikke om hvordan mennesker egentlig har rett til å ha vann. People to have agriculture, eller menneskers rett til å ha godt jordbruk. And this is what we are doing. Og dette det vi gjør. We are not just building, aero missiles in order to intercept the missiles that are being launched at us. Vi bygger ikke bare raketter for å beskytte oss mot innkommende raketter. Most of the young Israelis are building such things. De fleste unge israelere bygger slike ting som det. You find there everything you can think of. Alt hva du kan tenke deg. And later on you find it even in your own Norwegian fields. Og du vil til og med finne det i deres and in your greenhouses in the west coast. I drivhus på vestkysten. And you find it in hospitals. Og du vil finne det på sykehus. And they save life in Norway as well. Redder liv i Norge også. And you find Israeli instruments that are put on glasses. For eksempel noen instrumenter som puttet på eller legges på glass. And let blind men see. Og det gjør at blinde kan begynne å se. Company called Orcam. Et firma som kalles Orcam. That is its products are being sold here as well. Produktene selges også her i Norge. And cars that have the Israeli vision systems. Og elbilene som har israelske kalles synsensorer. We are not just fighting for our lives. Vi kjemper ikke bare for livet vårt. And of course we are not the ones that are being portrayed in the media. Og vi ikke de som media portretterer oss som. We do these things. Vi gjør disse tingene. And I'm very proud to talk about these things and not just about the threats of Hamas and Hezbollah and Iran and. Og jeg veldig stolt av at jeg kan fortale om disse tingene, og ikke bare om trusselen fra Hamas og Hezbollah og så videre. But again, I need you. Men igjen, jeg trenger dere. I need you just to tell the truth. I'm not asking you to say anything that is propaganda, that is untrue. Jeg behøver ikke at du forteller propaganda, noe som ikke sant. Men bare fortell sannheten. Those are 7 out of hundreds. Det 7 av hundrevis. And if they don't believe you, tell them to open YouTube. I didn't build this film. Hvis de ikke tror deg, be dem sjekke ut på YouTube, så ser du filmene. I had a problem this morning. I said, what am I going to show you? Og jeg hadde et lite problem denne morgenen og tenkte, hva skal jeg vise? Because I had 5 movies I wanted to show you. For jeg hadde 5 filmer som jeg gjerne ønsket å dele. But I need to speak as well, otherwise I will be bashed. Men jeg må si noe, hvis ikke så får jeg en liten reprimande.
But this is just one example. Men dette bare ett eksempel. And the most important thing you can do nowadays is to make sure that it goes there, because I want the young generation to hear about it. Og det viktig at vi sprer det ut, for jeg vil at den nye generasjonen skal høre dette. I want the young generation who hears mainly other things, unfortunately. Jeg vil at den nye generasjonen skal høre dette, de som dessverre hører hovedsakelig fra andre siden. To hear that this is what Israel is really Og de skal doing. høre at dette var Israel And egentlig that er. Israel, yes, is still trying to be, like Norway, a beacon, a light for humanity. Og at Israel fremdeles, også som Norge vi prøver å være et lys for menneskeheten. So, I thank you very much. Så jeg takker dere så mye. I thank you for the ability, as I said, first and foremost, to feel at home. Takk for muligheten til først og fremst å få kjenne meg hjemme. I thank you very much for coming here. Takk for at du kom hit. I thank you very much for the support I know you give Israel, not just by coming here on a Friday evening, Takk for støtten du gir, ikke bare ved å komme hit på en fredag kveld, but almost every day in a week. Men også hver dag i uken. And I wish you first of all lots of health. Jeg ønsker deg god helse. Nowtimes this is the most important thing, For nå isn't tiden it? det viktigste. But I do think that we can change things. Men jeg tror at vi kan gjøre en forandring. I do think that we can create cooperation between young Norwegians and young Israelis on such things. Og jeg tror vi kan skape et samarbeid mellom unge norske og unge israelere på for eksempel slike ting, Instead of quarreling on other issues. i stedet for å krangle på andre spørsmål. And for this I will appreciate a lot Og dette vil jeg sette stor pris på. the continuation of your work to diffuse this truth. At dere fortsetter deres arbeid for å få fram sannheten. Thank you very much and God bless you. Tusen takk, og Gud velsigne dere. Ja, det var det vi hadde for denne gangen. Tusen takk for at du har fulgt oss gjennom dette programmet, og på gjensyn igjen neste uke. Takk for nå.